Mitt navn Messi Cruz. Opprinnelig, jeg kommer fra Bosnia og Herzegovina. Bor og arbeider i Oslo fra 1993. Jeg har undervist i det tverrfaglige kunstinstitutt siden 2000. I utstillingen Painted Bare Garden Ashes brukes delvis bearbeidet ready-mades, kombinert med mer håndverksmessig skulpturelle objekter. Noen av disse objektene har form som en enkel pinne, en organisk, grunnleggende form, som med sin farge har klare relasjon til kropp. De andre elementer som er brukt i utstillingen, en koppe, deler av belter, kniver, poser med klær i, deler av møbler, båler med vann, ting som skjuler, som er skjult, hengt, pushet i noe. I dette prosjekt, som i en labyrint, eksisterer ikke en fast, bestemt punkt. Ingen senter, ingen periferi. De brukte materialer flettes sammen i en total installasjon. Tingen tar seg i rommet der de er opp, ned, alt er flytende, peker mot betydningens tvetydighet. Vekker en slag usikkerhet og forventning, reiser spørsmål rundt sårbarhet og makt. Jeg tenker det var interessant egentlig, og hele rommet er delt i 3 mindre rom. Og hvordan tingene kobles sammen, og hvordan de får betydningen av hverandre. For eksempel, vi ser i første rom de pinner som henger, som er egentlig i første omgang for meg var veldig fascinerende. Fra en så enkel form, en enkel pinne kan få en så klar betydning egentlig. Sånn. Og det selvfølgelig den får også den betydning for den farge som er brukt. Fordi de fleste elementer brukt på utstillingen, de har litt pinky farge som har litt forbindelse med hudfarge. Og når den kommer i første rom, de organiske formen kan ha en seksuell mening, men når den kommer i andre rom, en forstår i forhold til posisjonen av de hengende pinner i andre rom, at det kan være også en våpen. Det betyr den betydning at den ting er ikke så eksplisitt, og ikke direkte, den kommer fra kontekst. Og vi ser her for eksempel de hengende belter, som minner om kropp og sånne ting, men de tingene er ikke aktive på en måte. Så det skjer ingenting egentlig. Det skjedde, eller det skal skje. Det er en type forventning der som vekker vår nysgjerrighet når vi ser de tingene rundt omkring. Jeg regner det som en total installasjon, hvor hver element må ta sin posisjon, klar posisjon. Siste hva jeg gjorde, det var den rektangel som er laget av tape. Jeg bare satte tape der egentlig, sånn. Fordi jeg trenger romslig der noe på gulv som holder andre tingene i balanse. Og jeg tenker i en total installasjon, hvis en tar som en ting ute, da hele utstillingen faller ned. Og de har alle som en grunnleggende mening. Tingene henger, eller de er gjemt med noe, eller de ligger på gulv, eller de er pushet i noe, og sånn. Og den spenning egentlig bygges på den forhold mellom noe som er veldig sårbar, og det vekker jeg tenker noen tanker om sårbarhet og makt. Dette er min verksted. De produseres tingene her som får endelig form på stillingsplass. For det er en her i begynnelsen noen ideer, eller konseptuelle eller materielle ideer som utvikles her. Først en samler litt ting og prøver å organisere det og i forhold at den ideer passer til form og form til ideer. De tingene som er her, som er på gulv, som er laget av tre og litt pinky, farge de er produsert i siste 2 år. Jeg var litt interessert i den veldig enkel organisk form. Eller noe helt annet enn jeg jobbet 2 år siden, laget en artisk bok som har brukt masse foto og laget som man forstår falske boker, eller det likner på bok eller side av boker. Kanskje det viser senere og sånn. Det hadde noen små 3 stykker på gulvet, og jeg tenker, ok, det var en potensial der. Og de var kanskje 10-15 centimeter store. Og jeg begynte med de 5-6 små ting som var fra 10 til 15 centimeter. Og senere det gikk laget flere 100, nesten 1000 stykker, og noen av dem går til 2 meter. Og jeg tenker,
uten å bruke tid eller uten å eksperimentere og prøve, en kan ikke oppnå det fullt utvikle hele ideer som i helhet. Den realiseres på stedet, på stillingsplass eller på en plass hvor den vist. Sånn, og det er veldig fysisk, og en opplever det i forhold til rom. Og jeg tenker det er viktig, fordi ting forandrer seg masse. Jeg har nå en idé på forhånd hvordan jeg skal installere dem. Men egentlig når jeg kommer på den plass hvor jeg installerer i forhold til den plass. Fordi det må være som var der som for evighet eller sånn. Jeg har ingen som sperrer for å bruke forskjellige materialer. Jeg tenker hvis noen ganger en har bare som idé og material og er ikke som klar konseptual, og den må gjennom tid gjøre det veldig klar konseptual, eller en har den idémessig på forhånd, der en må finne form og material for å utvikle de tingene. Jeg tenker det er prots, og prots er veldig enkelt. Du samler, prøver, bearbeider, sjekker, prøver en gang til, sjekker, reparerer, tar på stillingsplass og finner form for installasjon eller sånn. Vanligvis det er installasjoner som har flere hundre stykker og sånne ting.